Kjør go-kart I Sørlandshallen. Villkatt Gokarting har en rask og en av Norges største innendørsbaner. Åpen hver dag fra 17 til 22. Villkatt Gokarting Sørlandshallen. Raskeste vei til å ha det moro. Dritbra bane. Skikkelig gøy. Det var dødsgøy. Det var kjempegøy. Var det bra å kjøre? Kjempebra. Det var kanonbra.